Mer hørte jeg ikke. Eller, kanskje jeg ganske enkelt ikke var skjerpet nok. Det spiller heller ingen rolle her. Resultatet ville uansett ha vært det samme. En liten ting la jeg likevel merke til. Det er mulig det må ha vært måten det ble sagt på. Selve tonen. En av de, den eneste som ikke så ned. Hun som hadde sagt mest, og som sikkert også hadde mest å si. Forsøkte forgjeves et smil. Så løftet hun den høyre hånden ca. 30 grader i vinkel fra bordkanten og sa: Det er menneskene som virker på testene. Ikke testene som virker på menneskene. Lykke til videre. Det lød som en advarsel. Jeg skjønte det ikke. Jeg gikk. Det er allerede lenge siden. Men husker du? Det må ha vært den vinteren det begynte å snø igjen. Først trodde ingen at det var mulig. Men så skjedde det altså likevel. Først var det bare kaldt og klart. Men etter 3 dager kom tvilen. Etter 2 uker var alt blitt sikkert. Og så ble det sagt. Faren er over. Alt er normalt. Slapp av. Det er den naturligste ting i verden. Og vi slappet av. Så tydet jo også alt på at det skulle komme til å bli kaldt. Lenge.